Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og det her Blogmas dag 8. I dag så skal vi brette litt servietter, og jeg vil bare si fra at jeg ikke en ekspert på dette området, men vi tenkte at det her har vi jo ikke gjort før, så hvorfor ikke prøve? Vi har nå sittet og øvd oss litt, og det har vært design som vi bare har kastet, fordi at det må du være et geni for å klare. Men heldigvis så fant Guro ut hvordan vi skulle gjøre en av dem, så nå har jeg tre forskjellige å vise dere, så jeg begynner med den vanskeligste. Vi begynner med å ha brettet ut servietten vår sånn, helt sånn. Og så skal vi brette den i to. Det designet her er best å bruke en ensfarget serviett til, fordi at du skal brette over enge hårene og styre, så den må være helt rød, eller grønn kan også passe. Når vi har brettet den en gang, så skal vi brette den en gang til. Neste brett er å tenke litt sånn når du lager sånne papirfly, og brette da inn på midten sånn at du får den spissen. Vi bretter enda en gang inn mot midten. Og så bretter vi den sammen. Da får du den spissen her. Når du skal brette videre nå, så må du passe på at den åpne kanten er nedover. Da skal vi brette den så den står rett opp på den måten her. Så tar vi den bakerste flappen, den skal vi brette over, og så skal vi få den inni her. Det er sikkert litt vanskelig å se, for at hendene mine er jo gigantiske i forhold til denne lille servietten, men det får bare gå. Og så må vi bruke viljestyrka vår til å få den til å gå inn der. Når vi har kommet så langt, så skal vi lage på en måte kanten av skoen. Så da bretter vi ned den vi har. Og så må du trøkke årene litt sånn at du kan jo lage et sånt. Og så må vi brette opp tuppen, for dette er tross alt en sko som tilhører en alv, og de har alltid tuppen opp. Og så har du en alvesko til julebordet. Neste er en bestikklomme som du kan legge på tallerkenen. Begynner vi med å brette opp den ene siden. Tar vi spissen så han møter bretten her oppe. Og så bretter vi enda en gang. Da får du et slags bånd over midten av servietten. Da snur vi den. Og så skal vi gjøre vårt beste for å brette den inn på den ene siden. Og så på motsatt side også, så han ligger oppå den du hadde her. Når du har fått bretten, så har du da en lomme som du kan ha bestikk i når du dekker på til jul. Til siste designet så starter du også med en åpen serviett, og så tar du hjørne, møter hjørne. Og så begynner du å brette en kant her nede.
flipper den over, bretter en ny kant. Det skal du gjøre helt til du har bare en liten trekant igjen her oppe. Da skal du brette den på midten. Og her er det litt viktig at du presser ordentlig ned på den kanten her. Og så setter du den opp sånn. Det var serviettbretting på høyt nivå. Var det ikke det da? Tusen takk for at dere så på denne videoen her. Trykk liker hvis dere likte videoen. Legg igjen en kommentar om hvordan dere pleier å pynte julebordet deres. Tusen takk for at dere så på. Kom tilbake for en ny Vlogmas-video i morgen, og så snakkes vi. Ha det!